Ja. Da lurer jeg på Arne Haugen på sitt vei. Sitt nei, jeg foreslår at vi reser oss alle sammen og synger den. Også Arne, kan du være oppsanger? Vær så god, Arne. Kjære venner, jeg har lyst til å begynne med å si takk. Takk for å få være sammen med dere her I dag. Jeg glad for å være velkommen og stolt av å stå på deres talerstol. I dag skal vi forme fremtiden gjennom sammenslåing til nye Orkland Arbeiderparti. En fremtid som rotfestet I den stolte tradisjonen. Som vår bevegelse har I dette mektige dalføret. Dette Arbeiderpartiet. Dette det partiet jeg elsker. Og for meg så det her å komme hjem. Dere bygger nå et parti for en ny tid. Dere skal gi svarene som folk skal tro på. Gratulerer til dere som har stått bak en vellykket sammenslåing. Det har vært et krevende arbeid. Det ikke enkelt å få fire kommunepartier til å bli ett. Det har krevd mye av dere. Trude, du har ledet et fenomenalt lag. Are, jeg imponert over at du her dagen etter og har blitt far for andre gang. Gratulerer. Og
Orkdal har som storesøster I dette laget vært viktig, men også de mindre kommunepartiene har gjort sitt. Det ofte dem som redd for at de har mest å miste. At dere har klart å skape trygghet og forståelse, viser vårt parti på sitt beste. Nå skal dere skape svarene for en ny kommune. Lag et program for fremtiden, hvor vanlige folk skal delta. I det gode, grundige organisasjonsarbeidet. Dere har et kommunevalg å vinne neste år, sånn at dere som et av dette nye fylkets største kommuneparti, også får ordføreren og kan styre kommunen. Jeg ønsker dere lykke til med den jobben. Første gangen jeg sto på en talerstol I Orkdal I Arbeiderpartiet var på et partimøte I 1989. Jeg var nyvalgt leder I AFS Sør-Trøndelag, og jeg grua meg til å ta ordet. Nå står jeg her igjen, langt eldre, mer erfaren, men likevel så kjenner jeg på følelsen fra den gangen. Jeg kan ikke snakke til dere uten å si litt om den siste tida. Det derfor det så mye medier I dag, og det derfor jeg nervøs for denne talen. Og jeg skal ikke legge skjul på at det vanskelig å snakke om. Og jeg håper dere forstår at jeg lei meg. Lei meg for hendelser som var upassende og ubehagelige. Lei meg for folk som hadde vondt, varslere. Men også for hvordan det har rammet mine nærmeste. På Dagsrevyen før jul fortalte jeg at jeg beklager dypt. Og I dag vil jeg gjerne si det igjen. Jeg lei meg for at jeg ikke har vært bevisst nok på min rolle, på min makt, I sosiale sammenhenger, ansvaret mitt. Jeg har gjort feil, og jeg sier unnskyld. De som har fortalt om det, også mot meg, fortjener respekt for sitt mot. Etter mange år står de frem med historier som sikkert har vært kjempevanskelig å fortelle om. Det historier som ikke skal bagatelliseres eller bortforklares. Jeg tar det til meg, og jeg har gitt en uforbeholden unnskyldning. Kraften I MeToo-kampanjen gir viktige erkjennelser. Det en kraft som forandrer samfunnet for alltid. Det det MeToo handler om. Kvinner som sier ifra, og som forandrer verden. Som forandrer oss, og som forandrer meg. Partiet vårt har vært gjennom en krevende tid helt siden valgnedlaget I fjor. Partivenner I hele landet lengter etter å få arbeid med politikk igjen. Gjør det vi kan best. Bygg et samfunn der vi tar vare på hverandre. Bygg det Norge vi glad I. Jeg håper å kunne bidra til den jobben sammen med dere. Jeg har kjempet for det her partiet og sammen med dere I 30 år. Vi har kjempet sammen. Vi har vunnet. Vi har tapt. Livslange vennskap. Og I en sang som noen av dere vet jeg har sunget mye I mitt liv, så heter det at når man går gjennom en storm, så hjelper det å vite at du ikke alene. You'll never walk alone. Det har dere alltid vist meg. Tusen hjertelig takk. Da jeg stod på talerstolen I Orkdal I 1989, var det på representantskapsmøte I Sør-Trøndelag Arbeiderpartiet. Jeg var nyvalgt leder I AUF Sør-Trøndelag. Sammen med to andre AUF-ere som også var I starten på et livslangt politisk arbeid, Rita Ottervik og Gunn Karin Juhl, reiste jeg til møte med en kampsak.
at det skulle være gratis å gå på videregående skole i fylket vårt. Fylkestinget hadde nemlig nettopp vedtatt høye egenandeler på skoleskyssen i Sør-Trøndelag. Ungdom som bodde i gangavstand til skolen slapp unna. Ungdom i distriktene måtte betale tusenvis av kroner. Og våre egne partifeller i fylkestinget hadde vært med på vedtaket. Jeg husker det var krevende å ta ordet. Jeg husker jeg gruer meg. Og våg å si imot statsråder og stortingsrepresentanter. Og våg å si imot sterke fylkespolitikere. Men for oss handlet det om kjernen i det vi tror på. Like muligheter for alle, også til skolegang. Jente eller gutt, by eller bygd, rik eller fattig. Vi var spent da avstemningen kom. Og vi var overlykkelige da vi fikk flertall. Egenandelene ble fjernet, skolegangen skulle være gratis, og vedtaket ble stående. Vi kan være stolt av at Arbeiderpartiet i 30 år har vært garantisten for en gratis og likeverdig rett til utdanning i Trøndelag. Rita og jeg var 22 år, Gunn-Karin var 21. Vi lærte noe viktig den dagen. Vi lærte at selv om det koster å gå imot strømmen, så er det verdt det. At det er mulig å vinne fram selv om dem på toppen er uenige. At det nytter å slåss for det du tror på. Det har vi båret med oss i mange politiske slag siden. Og gang på gang har vi erfart det samme. At Arbeiderpartiet er på sitt beste når det er de vanlige medlemmene som bestemmer. Et ekte demokrati med reell deltakelse. Men vi lærte også noe mer den dagen. At idealene og verdiene våre, like muligheter, rettferdighet, likeverd, ikke handler om fine ord og teorier. Det handler om folk. Om deres liv og deres hverdag. En mor kom bort til meg noen måneder senere på et arrangement i Løkken og sa det dere gjorde sørget for at jeg fortsatt kunne sende gutten min til skolen. Samfunnet forandres med konkrete handlinger som gjør folks liv bedre. Skritt for skritt. Noen sykehjemsplasser som gir flere trygghet. Barnehageplass til alle. Gratis læremidler i videregående skole. Eller at en mor på Løkken kan sende sønnen sin til skolen. Kjære venner, det er dette vår bevegelse handler om. Det er oppgaven vi skal gå løs på. Å lytte til folks drømmer, bekymringer og håp, og lage politikk som gir svar folk tror på. Mora fra Løkken hadde alltid stemt Arbeiderpartiet. Det er det de gjør på Løkken. Men da vi tok fra sønnen skoleskyssen, så sa hun at hun ikke kjente partiet sitt igjen. Hun kjente ikke Arbeiderpartiet igjen. Er det en setning som høres kjent ut? Er det ikke akkurat det vi fikk beskjed av, av så mange velgere i høst? Og når vi får den beskjeden, så er det viktig at vi forstår at når velgerne gir oss sånne tilbakemeldinger, er det ikke velgerne det er noe feil med. Det er oss. Det var vi som ikke klarte å vise at vi var på deres side. Og når vi skal vinne ny tillit, er det vi som må forandre oss. Det er vi som må lytte og lære. Det er vi som må forme de nye, store prosjektene for samfunnet vårt. Og kjære venner, jeg er helt sikker på at den jobben skal vi klare å gjøre sammen. Lytt og lær. Det var utgangspunktet mitt da jeg som ny leder i utdanningskomiteen på Stortinget spurte om å få følge min gamle barneskole, Nardo skole, gjennom et helt år. Så en augustdag satt jeg der, bakerst i aulaen på Nardo skole på første skoledag.
Foran meg satt 40 barn og holdt hånda til en mor eller en far. Og jeg kjente igjen den spente følelsen fra min egen første skoledag. Vi husker vår første skoledag. Og etter hvert som navnene ble ropt opp, så ser jeg en liten nøling før hånda slippes. Og jeg tenker, de gruer seg nå fortsatt, 5-6-åringene som skal begynne på skolen. Helt til jeg plutselig innser at jeg tar feil. Helt feil. Det foreldrene som nøler. Det dem som venter et lite sekund før hånda slippes. For de vet at i det øyeblikket de slipper den hånda, så det i gang. Starten på den lange reisa. Og jeg tenker der jeg sitter at akkurat i det øyeblikket er 60 000 foreldrepar over hele Norge helt lik. Vi har de samme håpene, de samme bekymringene, de samme drømmene for ungene våre. Får de venner? Vil de trives? Kommer de hjem glad eller leise? Lærer de det de skal? Lykkes de på skolen? Får de jobb når de blir stor? Går det godt med dem i livet? Vi gir de 60 000 ungene et formidabelt løfte. Vi som samfunn sier at uansett hvem som nettopp holdt den hånda, uansett hvem dere er, så skal dere få den samme likeverdige sjansen til å lykkes. Det en enestående visjon. Den norske fellesskolen vårt stolteste byggverk. Og kjære venner, den skal vi forsvare og slåss for så lenge det pust igjen i oss. Så vet vi at virkeligheten brutal. Vi heller ikke løfter vårt. På Nardo vil etter statistikken 10 av de 40 ungene slutt før de har fullført og bestått en videregående opplæring. Og jeg spurte rektor gjennom det året, når ser dere hvem som kommer til å dette ut av videregående? Og rektor Elin svarer, noen gang ser vi det allerede på innskrivingen. En lærer, også en som heter Elin, fortalt at det fortvilt å vite at jeg ikke har tid nok til å hjelpe all. Men skal du beholde helsa, kan du ikke holde fast i drømmen om å gi alle den hjelpen de trenger. Samtidig forteller helsesøstre at de noen ganger har hatt elever inn på kontoret sitt, og at de har latt være å stille et oppfølgingsspørsmål de vet de burde ha stilt, fordi at de vet at de ikke har ressurser til å følge opp det svaret de vet de vil ha fått. Og vi kjenner fortellingene om unger som gruer seg til å gå på skolen, til skoleveien og friminuttene, som i dagens digitale verden aldri slipper unna, som aldri blir invitert i bursdagsselskap, eller som inviterer alle, men ingen kommer. Tida med lærere og elever på Nardo ga meg mye, og det ble til konkrete forslag. Tidlig innsats fra første skoledag for å hjelpe elever som sliter. Flere lærere sånn at det tid til å hjelpe all. Et lese-, skrive- og regneløfte. Flere helsesøstre så alle kan få hjelp. En massiv innsats for å gjøre alle trygge. Det viktigste i livet må være det viktigste i politikken. Det aller viktigste for oss, det mest dyrebare, ungene våre. Barn som på første skoledag møter opp med håp og forventning. Og la meg avsløre en liten hemmelighet. Akkurat der på første skoledag tror de ungene at alt i orden. De tror at vi har tenkt å holde løftet vårt, at vi skal hjelpe alle. Tillitsfull tror de at vi voksne har lagt til rette for dem. Vårt prosjekt, kjære venner, må være å gjøre akkurat det. La det være det første store prosjektet som Arbeiderpartiet tar fatt på. Gjerne med brede forlik hvor alle med, slik vi sørget for full barnehagedekning
makspris 40 000 flere ansatte. Det henger også sammen med det neste store prosjektet, å skape arbeid til all I en ny tid. Over 30 000 ungdommer under 25 år arbeidsløse. Nær 40% av dem har bare grunnskole. Fortsatt går hvert år nesten 15 000 ungdommer I hvert kull ut av skolen uten å fullføre. Jeg synes ikke det heller. En av fire. Det betyr at du kommer på skolen, første skoledag med ungen din, og vi sier velkommen hit. Det 75% sjanse for at dette går bra. Jeg synes ikke det godt nok. Men saken at det ikke sånn at sjansene like for alle. Det nådeløst knyttet til sosial bakgrunn. Hvis du gutt, og foreldrene dine bare har en grunnskoleutdanning, så det I mange fylker I Norge en tredjedel sjanse for at du fullfører videregående opplæring. For å ta det samme bildet, du kommer med guttungen til skolen, de ønsker velkommen, og det du. Ja, da det dobbelt så stor sjanse for at det ikke går som at det går. Det det betyr å ha en tredjedel sjanse. Og jeg spør, hvorfor skaper ikke dette et sosialt opprør? Vi kommer altså til skolen med det mest dyrebare vi har, og så byser vi det her. Hvorfor skaper ikke et raseri fra landsende til landsende? Svaret like enkelt som det brutalt. Det ungene til dem med minst stemme som sviktes. Jeg våger den påstanden at hvis det hadde vært en høyere middelklasses akademikerbarn som hadde en tredjedels sjanse for å komme seg gjennom skolen, så hadde de snudd I døra alle som en. Da hadde det blitt opprørt. Men for oss må jo dette være like viktig. Dette jo våre ungdommer. Vår jobb. Den jobben jeg klar til å gjøre. Den jobben håper jeg dere klar til å ta på. Og la meg legge til en ting. Vi trenger en helt annen innsats for å få unge inn I fagopplæring. Aldri har så mange stått uten læreplass som de siste årene. La oss sette oss ett tydelig mål. La oss få slutt på den mest meningsløse køen I Norge. Køen av unge mennesker som ønsker å få en læreplass, fullføre et fagbrev, delta I byggingen av Norge, men som ikke får det. La oss sørge for læreplass til all. La oss innføre en garanti for at dem som tar yrkesfag også skal ha rett til en læreplass. Vi må ta ledelsen I å skape det nye, trygge arbeidslivet. Mange urolige for at deres arbeidsplass forandres. At de selv ikke skal henge med. At de ikke skal kunne være kvalifisert I fremtiden. Det arbeidslivet vi har I dag vil være borte I morgen. Folk skal jobbe med teknologier som enda ikke finnes, for å løse problemer som vi enda ikke vet om, I bedrifter som enda ikke opprettet. Forskerne snakker om at kanskje en tredjedel av jobbene kommer til å forsvinne I løpet av 20 år, og nye oppstår. Det krever en enorm omstillingsevne. Vårt prosjekt må være å skape trygghet for at alle kan ta del I den omstillingen, stans sosial dømping, forhindre utstøtting og framvekst av nye lavlønnsgrupper. I stedet må vi gjennomføre det neste store løftet. En stor kompetansereform hvor alle sikres påfyll av kunnskap gjennom hele livet. Vi omstiller oss sammen, og vi har et hemmelig våpen. Verdens beste fagbevegelse. Det noen som tror at LO og forbundene en ulempe for Norges konkurranseevne. Men som næringsminister så jeg at en sterk fagbevegelse og trepartssamarbeidet, det et gigantisk konkurransefortrinn. Derfor skal vi alltid være på lag med våre venner I fagbevegelsen. Arbeiderpartiet skal alltid være de fagorganisertes eget parti. Det tredje store prosjektet
må være å forme en distriktspolitisk visjon, en politikk for hele Norge. I valget sist høst så blødde Arbeiderpartiet i Hedmark og Oppland, i Trøndelag og Nord-Norge, våre røde bastioner. Vi må være på lag med dem som vil ta hele landet i bruk. Vi skal lede an i den kampen. Et parti som forstår at distriktene trenger gode byer, men at byene også trenger levende distrikter. Vi må forme politikken som gjør det mulig for folk å kunne bo i hele Norge. I stor grad handler det om muligheten for jobb. Kompetanse trengs, infrastruktur trengs, og som veldig mange i salen her vet, god kommuneøkonomi er helt nødvendig, ikke bare for å betale gode velferdsordninger, men for å drive en god næringsutvikling. Vi må satse der vi har fortrinn, olje og gass, vind og vann, reiseliv, skogbruk og landbruk, IKT, helseteknologi, havnæringene. Det er sånn Norge har blitt et rikt land. En industripolitikk og bygge nye bedrifter gjennom innovasjon, teknologi og framtidsrettede miljøløsninger. Og så må vi ta vare på fellesskapets verdier. Vi hører diskusjonene om å selge fiskekvoter, vannkraft, om å selge viktig norsk industri, selskaper som Telenor og Kongsberg-gruppen. Våre motstandere reagerer når vi sier at de vil selge Norge bit for bit. Men når de vurderer privatisering av Statskog, som eier en femdel av den norske landjorda, da handler det bokstavlig talt om salg av Norge. Når staten selv vil det som regel være utenlandske kapitalkrefter som kommer inn. Men kjære venner, med Norges kapitalrikdom trenger ikke vi nordmenn å bli leilendinger i eget land. Det vil vi kjempe imot. Derfor sier vi klart og tydelig nei til salg av Norge. Trygve Bratteli ble en gang spurt om hvordan Arbeiderpartiet kunne vinne valg etter valg. Da svarte han, fordi vi forsto vår egen tid og ga svar som folk trodde på. Det var det de gjorde. De ga svarene folk trodde på. De bygde velferdsstaten. Min egen familie en del av den historien. Pappa vokste opp på en liten øy utenfor Ålesund, Giske, i en fiskerfamilie. Mamma på et småbruk i Østerdalen. Aldri så fattig at de gikk sulten til sengs, men aldri så rik at de glemte hva fattigdom var. Hardt arbeid, et nytt samfunn som vokste fram i løpet av en generasjon. Et livsverk som ga meg, søstra mi og vår generasjon helt andre muligheter. Jeg kunne tatt bedre foreldre. Ikke fint folk, men de fineste folkene. Mamma på 83, pappa som blir 80 neste uke, og jeg veldig stolt og glad for at de sitter her i salen med oss. Det er vanskelig å gjøre opp den jobben som forrige generasjon gjorde. Men nå må vi ta fatt på den jobben vår generasjon skal løse. Forbered Norge på å gå fra å være 600 000 mennesker over 70 år til løpet av få tiår å bli 1,2 millioner nordmenn over 70 år. Det kommer til å være en kravstor gjeng. Og jeg vet det, for jeg er en del av dem. Vi vil kreve helse og omsorg. Og det kommer til å være en stor jobb å levere. Vi må forme en familiepolitikk for en ny tid, som gir et sømløst tilbud av skole, fritid, kultur og idrett, som hjelper småbarnsforeldrene gjennom tidsklemma. Og vår generasjon må løse den aller største oppgaven, klimakrisa. Mislykkes vi, betyr det millioner av klimaflyktninger. Det betyr mer ekstremvær. Det er alvorlig, og det haster. Og vår generasjon må også skape fred og samarbeid
I en konfliktfylld verden, hvor vi opplever terror også I vår egen verdensdel. Et Europa I villrede etter Brexit, og et USA mer polarisert enn på flere generationer. Vi skal hjelpe flyktninger, vi skal være streng, men vi skal også være rettferdig, og vi skal håndtere migrationsstrømmer, skape integrering og forståelse I et mangfoldig samfunn. Det ingen selvfølgelig at Arbeiderpartiet kommer tilbake. Jeg husker I valgkampen, vi snakket om dette, så fortalte jeg at man tror liksom at 4 år så det en selvfølge. Da Margaret Thatcher vant valget I Storbritannia 1979, og Labour datt ut, så var det sånn at dem som ble født den kvelden, hadde stemmerett før Labour var tilbake I regjeringskontoret. Sosialdemokrater over hele Europa ligger ned. Men utfordringen som Hanne Skartvedt helt riktig skriver I VG I dag, utfordringen politisk. Det en politisk jobb å gjenreise oss. Og det som kreves tydelighet og modighet. Vi skal skape det nye, men vi skal også bygge på det beste ved Norge. Og da må vi som tilhører venstresiden også modig forsvare den norske velferdsmodellen. Det sies av og til at vi ikke har råd lenger til den velferden vi hadde råd til den gangen vi var så mye fattigere enn I dag. Og det kuttes I barnetillegg til uføre, I bilstøtte til funksjonshemmede, skatt på sluttvederlag til eldre arbeidstagere som mister jobben, kutt I ordninger for multihandikappede, trafikkskade eller kronisk syke. Og så sier enkelte, ja, men det ikke bra at trygdene kuttes? Kanskje til og med I vårt eget parti av og til. Hege Ulstein skriver I Dagsavisen at det virker som at det finnes bare en akseptert sannhet om trygd. At det noe uønsket, noe vi aller helst bør føle skam over å motta. Men, skriver hun, selv om det problemer som årsaken til at folk får trygd, så ikke det at de får trygd som problemet. Trygdemottakere omtales som en trussel mot velferdsstaten, skriver hun, men det omvendt. Det selve poenget med velferdsstaten, skriver Hege Ulstein. Vi skal sørge for at velferdsstaten bærekraftig, men kjære venner, Arbeiderpartiet skal aldri være et parti som svikter dem som har det aller største behovet for den velferdsstaten vi stolt har bygd opp. Folk I Norge ønsker ikke større forskjeller. Folk I Norge glad I velferdsstaten, og de aksepterer et høyt skattenivå. Men, kjære venner, vi må aldri gå I den fella at folk tror at høy skatt et mål I seg selv. Som en sa til meg etter valget I høst, Trond, du må huske at det bare dere politikere som ser på skatt som en inntekt. Alle vi andre ser på skatt som en utgift. Derfor kan ikke vårt hovedbudskap være hva folk skal betale. Vårt hovedbudskap må alltid være hva folk får igjen for det de betaler. I et rørende blogginnlegg fra en som heter Anne Merete, skriver hun at hun har fått igjen et millionbeløp på skatten. Hun skriver, umulig, tenker du. Men det faktisk helt sant. For hvis du ser på selvangivelsen min, så står det riktig nok at jeg skylder penger. Jeg skal tilbakebetale nesten 3000 kroner. Så hvordan kan jeg da si at jeg har fått tilbake et millionbeløp på skatten? Og så fortsetter hun. Operasjon for fjerning av kreftkul og bryst. 16 runder med cellegift. 17 sprøyter med antistoff. Utallige undersøkelser. Oppfølging av hjertet med scan og ultralyd. Kostnader til parykk og hodeplagg. Reisetid fra sykehuset. Protese. Spesial-BH, 1 år med sykepenger. Jeg kommer aldri til å klare å betale tilbake like mye skatt som det jeg har fått, skriver. Og selv om jeg ikke anbefaler å få kreft for å få tilbake på skatten, så sier hun, du vet aldri hva som skjer I fremtiden. Og da det utrolig trygt og godt
og vite at du bor I et land hvor også du kan få igjen på skatten, skriver han. Det det dette handler om. Det derfor vi spleiser. Og jeg kjenner meg veldig godt igjen I den historien. La meg være litt personlig. Jeg har to fantastiske døtre. De to viktigste menneskene I mitt liv. En sterk og klok jente på 14, og en egenrådig lichpie på 1,5. Da hun minste Maria skulle komme til verden, så dro vi til Ullevål. Forventningsfull og spent. Men alt var ikke som det skulle. Fødselen vart og rakk. Pulsen til Maria var plutselig ujevn. Samboeren min hadde var helt utslitt. Og hvis noen I tvil, jeg har en ganske tøff og modig samboer. Så besluttet legen at det skulle tas et hastekeisersnitt. Og I løpet av en halvtime skjedde alt. Et kobbel av leger, sykepleiere, anestesisykepleiere, jordmødre. Jeg tror det var 11 stykker inn I den lille operasjonssalen. Og plutselig ser vi hvor fantastisk den norske velferdsmodellen Og så står du der med det aller mest dyrebare I armene. Begge mine barn kom til verden med hastekeisersnitt. I veldig mange land ville de ikke overlevd. Kanskje heller ikke mor. Og fød noe av det farligste kvinner gjør rundt omkring I verden. Men de bor I Norge. Jeg har fått igjen på skatten. Una og Maria. Det jeg fikk igjen de to gangene velferdsstaten virkelig var der for meg, verdt uendelig mer enn jeg noensinne kan betale I skatt. Det det den norske velferdsmodellen handler om. Verden forandres av mennesker som tror at det nytter. Derfor må vi tenke positive visjoner og positive mål for fremtiden. Ikke bare fortell hva vi mot, fortell hva vi for. Hva vi drømmer om, hva vi håper på. Jeg var I USA da Obama ble valgt første gangen, og dagen etter kjente jeg sterkere noen gang at verden faktisk gikk fremover. Da så jeg den gamle ordføreren I San Francisco, en av de svarte lederne I USA, Willie Brown, fortell min bestemor var født som slave. Nå lever jeg og får se en svart mann bli president I USA. Jeg husker, sa han, da svarte ikke fikk reise på bussen sammen med hvite, nå skal en svart president bli fløyet I Air Force One. Nå Obama erstattet av Trump. Vi tar to skritt fram, ett tilbake. Men vi må aldri slutte å tro på fremtiden. Håp sterkere enn frykt. Kjærlighet sterkere enn hat. Fellesskap sterkere enn splittelse. Vi skal tegne en fremtidsvisjon som folk vil være med på. Vær et parti som folk kan kjenne seg igjen I. Folkelig, røst, optimistisk. På folk sier et parti for hele Norge. Noen sier at vi sliter fordi partiet består av folk som aldri har hatt en skikkelig jobb. Og jeg forstår den tankegangen, selv om den kanskje også rammer meg. Men jeg tror egentlig at det ikke handler om at noen av oss har brukt hele ungdomstida og deretter hele livet på jobb politisk for å gjøre samfunnet bedre. Jeg tror det handler om et behov for at de ser at vi som tillitsvalgte har felles opplevelser med alle andre. At vi har opplevd at kontoen helt tom før neste lønning kommer, eller hvor tøft det å komme inn I boligmarkedet. At vi har kjent på tidsklemma og hvor vanskelig det å få alt til å gå opp I hverdagen.
eller at vi har kjent på hvor langt det til dem som bestemmer, usynlige byråkrater eller makteliter langt borte. Det handler om å forstå frustrasjonen over ikke å bli sett, ikke å bli lyttet til. Da ikke dere som har viet masse tid til jobb i AUF eller i Arbeiderpartiet som problemet, eller dem som gjør det samme i andre partier for den saks skyld. Dere løsninger. Et reelt demokrati hvor folk deltar og bestemmer. Nestlederen i AUF, Ina Libak, sier det så fint på Facebook. Hun sier, når jeg ser bakken fylles opp på Utøya hver sommer, så fylles den ikke opp av broilere, men av ungdommer. Enten du rørlegger, statsviter eller sosionom, du like verdifull som sosialdemokrat. Og hva har vi egentlig i bagasjen, spør Ina. Fagbrev, avbrutte skoleganger, høyt snitt, lavt snitt, ulike hjem og ulike bakgrunner. Det det som gjør oss til den mangfoldige organisasjonen vi skriver Ina Libak. Vi trenger alle. Vi trenger en organisasjon hvor vi respekterer hverandre, hvor vi lytter til hverandre, hvor vi snakker godt om hverandre, hvor vi bygger hverandre og hvor vi lager politikk sammen. Vi har ingen list. Det aller siste jeg gjorde i valgkampen 2017 var å reise hit til Orkdalen sammen med Tore Sandvik. Men det sto ikke i lokalavisen. Og det var ingen partifolk der for å møte oss. For ingen av dere visste at vi var her. Hver valgdag siden 2011 så har Tore Sandvik og jeg lagt ut på samme reise. Vi har lagt valgkampens siste rosa på 5 gravsteder. Unge mennesker som vi mistet på Utøya. Kristoffer i Hommelvik. Gisem på Moholt. Håkon og Snorre på Havstein og Stavne. Og valgkampens aller siste rose, noen timer før valglokalet stengt, på en grav utenfor Orkdal kirke. Sondre. Sondre som bidrar til hall og festival, som vervet medlemmer og som spredt humør, og som helt sikkert hadde vært her i dag. 23 år gammel. Det som brant i hjertene som sluttet å slå, lever videre i oss. Og vi lovt at vi aldri skulle glemme, og vi glemmer ikke. Og i stappfulle Orkdal kirke lå det en rød trøye med hilsen fra spillerne på Sondres favorittlag. Og i kirka reiste alle seg og sang med i klubbens sang. Den sangen jeg også selv har sunget mange ganger. You'll never walk alone. Det som gjør at vi aldri gir oss selv gjennom stormer og motstand. At vi alltid kommer tilbake etter å ha litt nederlag. At vi alltid reiser oss etter å ha falt. Som Frode Grytten skrev, det kommer et nytt 22. juli, det må jo det. Ferja skal frakte flere bankene i Arte over. Telta skal bli slått opp på grønt gras. Morgonsola skal kysse øya vaken. Hei, hei, på tide å stå opp og endre væra. Endre verden, det det vi skal gjøre sammen. Thank you.
Når vi igjen gjennomtar forhandlingene I årsmøtet, så det ønskelig at da det bare partimedlemmer som her I den videre fortsettelsen. Men vi tar en 30 minutters pause nå, og hvis det noen som impulsivt til oss å snakke videre med noen som kan stille noen spørsmål, så tar dere kontakt med Per Olav Skoland Oppsø, som sitter her på første vegg. Men vi hever møtet forløpig. 30 minutter. Pause, vi på plass igjen. 5 og 3. Jeg kommer ikke til å si noe mer om de sakene enn det jeg sa I talen min her for å snakke om politikk og om det nye Orkland Arbeiderpartiet, og det det jeg kommer til å NRK. Er det å være her og være tilbake? Jeg synes det godt å være tilbake. Det jo som å komme hjem, et skikkelig folkets hus I Trøndelag. Og det godt å jobbe med politikk igjen. Det har vært andre saker som har tatt mye oppmerksomhet, og det det politiske som brent for, og som jeg fikk anledning til å snakke om. Men kommer du til å fortsette for å på en måte slå ned på de varslene som du mener usannelige påstander som kommet fra enkelte varsler? Jeg kommer ikke til å si noe mer om det nå enn jeg har sagt I talen. VG. Etter å ha vært en av de fremste lederne I Arbeiderpartiet I lang tid, så skal du nå sitte på bakerste benk I Stortinget. Hvordan tror du at du vil takle det? Så sist jeg satt I familie- og kulturkomiteen, så fikk jeg lov å være saksordfører for barnehageforliket, som sørget for full barnehagedekning og makspris, og jeg fikk også laget et kulturløft som betydde enormt mye for kulturlivet, så det et arbeid som jeg ser frem til. Jeg tror vi skal få til store ting også denne perioden. Har du snakket noe med Hadia Tadjik den siste tida, og føler du at du må ta en prat når du nå kommer tilbake på Stortinget? Det har jo vært sykmeldt I ganske lang tid, og har ikke snakket med så mange det gjelder, så jeg skal gå inn I stortingsgruppa til Arbeiderpartiet og gjøre den jobben som velgerne I Sør-Trøndelag og Arbeiderpartiet får innta. Da skal dere to få snakke litt ut. Vi skal I hvert fall jobbe godt sammen I stortingsgruppa, alle de 49 representantene, så vi har en jobb å gjøre. Arbeiderpartiet trengs I Norge. Vi må ha en god posisjon mot den regjeringen vi har, og det handler om å ha et tydelig politisk prosjekt. Adressa. Adressa. Vil du jobbe for å miste vervene? Vil du jobbe for å gjennomføre vervene du mistet? Vil du jobbe for å gjennomføre vervene du mistet? Jeg har ikke tenkt over det hjelpet at jeg måtte ha vært opp. Nå skal jeg jobbe politisk. Jeg skal jobbe politisk. Jeg skal jobbe politisk. Jeg skal jobbe for et felles Trøndelag som har fått sammen. Og det den jobben jeg kommer til å starte. Du har hentet inn to advokater I konflikten. Hvorfor det? Jeg har ikke tenkt å si noe mer om de sakene nå. Jeg har snakket om politikk, og jeg sa noe om det I talen min, og ja, det Takk for det. Partiet har jo konkludert I disse varselsakene mot deg, og du har ment at det urettferdig den måten det har skjedd på. Men har du nå lagt saken bak deg, eller vil du følge opp på noen måte? Jeg kommer ikke å si noe mer om det jeg sa I talen min. Nei. Og hvordan skal du nå gjenoppbygge tilliten som du har mistet gjennom denne saken?
Det viktigste for meg å jobbe med politikk, som fikk gjøre her. Snakket et nytt kommuneparti som stiftet ut fra fire andre til Folkets hus, som jeg kjenner godt fra 30 års politisk arbeid I dette fylket. Og prøve å vinne frem med det som viktig for folk I Norge. Hvordan var det å stå her på talerstolen I et folkeshus og snakke politikk igjen? Nei, det å komme hit, det jo for meg som å komme hjem. Dette sånn jeg har vokst opp, grasrotarbeidet, sett ut bord, steik, karbonade, smørbrød og diskutere politikk og form fremtiden. Det hjertet mitt engasjement. Håper du å komme tilbake som nestleder eller statsråd eller begge deler? Jeg har ikke tenkt på det nå. Det første jobbdagen min etter seks uker sykemelding. Så nå skal jeg gå løs på jobben som handler om politikk. Den har jeg gjort alltid uansett hvor jeg har vært, og det kommer til å fortsette. Hva har holdt motet ditt oppe I de ukene frem til dette comebacket? Nei, altså det så klart selvfølgelig at familien min har betydd alt. NTB. Ja, hallo. hvordan vil du beskrive den tilliten du har til partiledelsen Arbeiderpartiet I dag, Støre, Stenseng og Tajik? Har du tillit til det? Det jo ikke min tillit, de avhengig av den velges på et landsmøte, som vi alle gjør. Og vi skal samarbeide godt I stortingsgruppa. Hvilke saker politisk kommer du nå først og fremst til å ta fatt I når du kommer tilbake til Stortinget? Jeg skal jo sitte I barne- og familiekomiteen, og det har jeg gjort tidligere. Det utrolig viktige saker som Arne Steit, det beste for folk I Norge, det skal jeg bidra til. Og så skal jeg selvfølgelig representere fylket mitt på en god måte, og være en all-round politiker, og delta I debatter og forming av politikk og fremtiden. Jeg tror jo at Arbeiderpartiets utfordring politisk. Når sosialdemokratiet, for eksempel I Tyskland, er på 20%, I Frankrike utradert, I Nederland utradert, så handler det først og fremst om mangel på en politisk visjon, et prosjekt. Og det må vi også forme I det norske arbeidet. Ja, for nettopp det var et spørsmål som du var inne på I talen din. Altså, hvilket håp det for Arbeiderpartiet I å klare å gjenreise seg nå etter kanskje tidens verste høst? Nei, det et stort håp for det. Vi har en sterk organisasjon, vi har en gode verdier og en politikk som jeg tror nordmenn setter pris på, men vi må være et parti som folk kjenner seg igjen I, som jeg tar talen min. Og som tar fatt I de håpene og drømmene og bekymringene som folk flest har. Det Arbeiderpartiets livslange oppgave. Da to spørsmål fra nettavisen, og så to fra DN, og så ferdig. Du kom med to stikk til Støre under tal. Hvorfor kom du med de? Nei, jeg opplever ikke at jeg hadde stikk mot noen. Jeg snakket om det politiske prosjektet som jeg mener Arbeiderpartiet skal ha, og som jeg brenner for, og som grunnen til at jeg engasjert I politikk har vært I siden jeg var 15 år. Men dette med disse, at man ikke skulle fastsette et beløp for hvor mye man skulle betale I skatt, og så at man har viet hele sitt politiske liv og har hatt skikkelig jobb. Dette var to stikk til Støre. Vel, altså, det at vi gikk til valg på skatteøkning var jo jeg med på like mye som alle andre. Jeg var jo en del av ledelsen og var med på utform av det, så det må vi ta et felles ansvar for. Men det å ta ansvar jo også å si at man har tatt feil. Og lære av det, og forandre seg, og gå videre. Det tror, hvis vi tror at det velgerne noe feil med, da bommer vi. Oss da har vært noe feil. Opplever du at behandlingen av deg har vært rettferdig fra partiledelsen som behandlet sakene mot deg? Det kommer ikke til å si det. Hvordan forholdet til Jonas Gahr Støre I dag? Det ikke sant at Jonas Gahr Støre de siste ukene, så vi skal samarbeide godt I stortingsuka når jeg tilbake der neste uke. Har du behov for å ha snakket sammen om hvordan det har vært? Han har beskrevet tydelig hvordan han synes på din oppførsel, og du har også beskrevet hans håndtering av varslesaken. Har du behov for å snakke litt sammen for å komme på god fot igjen? Jeg kommer ikke til å si noe mer om de sakene og barnehagen. Tusen takk, veldig bra. Da vi ferdig. Har du nå lagt denne saken helt bak deg? Ikke helt. Fysker jeg.